matter what, there's always something that makes me love you day by day. Lately everything's been changing, seems like your memories drift away. You are the one that I grew up with. You held me tight and guided through. But now the table's slowly turning. Jeg heter August. Jeg er 20 år og studerer på UiA Rytmisk med vokal som hovedinstrument. Jeg syns det beste med å gå på UiA Rytmisk foreløpig etter mine måneder her og det første semesteret, er at det er såpass mye kreativt spillerom mellom slagene og masse tid til å forme de prosjektene man har selv lyst til å drive med, da. And just as it seems like you're slipping away, I know your heart is beating like a drum. Drømmen min som artist, det er sånn litt ukonkret, så er det å bli så stor som mulig. Å kunne ta musikken min med meg rundt omkring og spille turné med egen musikk. Og nå ut til folk med det jeg har lyst til å formidle. I will never ever let you go. I know you and where are we? Are things that I can hear you say? Is this a part of life and is it how it needs to be? Oh, that you don't even remember yesterday. We don't know how long you'll keep on fighting till it's over. But we know that you'll be fighting strong. 'Cause just as I know that you're still here, it feels like you are gone. And just as it seems like you're slipping away, I know your heart is beating like a drum. So while I'm here waiting and searching for a clue, there is something you've just got to know. I will never ever let you go. Never let you go. Låta her, den kommer jeg til å gi ut over nyåret en gang. Den skrev jeg da min mormor ble syk. Så hadde jeg et behov for å uttrykke hvordan jeg følte på det som pårørende og utenforstående. Og hvilke følelser det måtte brakte fram i meg, da. Det er på en måte en låt til henne, men også en slags refleksjon for meg selv, da. There is something you just got to know. I will.